utrolig stolt over leder for en så flott gjeng. Og at så mange tek seg tid å komme her i dag, setter jeg utrolig stor pris på. Nå er vi heldige i dag. Landbruksministeren også kommer og snakker til dere. Ikke sikkert alle er helt enige med alt hun kommer. Det gjenstår å se. Hun kan jo overraske. Men vi er et høflig folkeferd. La hun komme med budskap, sitte i fred og ro. Og så er vi høflig og høyre på hva landbruksministeren. Det står respekt av en landbruksminister som vil komme og møte oss. Kjære bønder og alliansepartnere. Det er utrolig kjekt med et sånt frammøte. Også ifra hele landet, og støttespillere ifra mange ulike sektorer. Det er en travel tid for oss bønder. Jeg skulle være hjemme og drive garn og lage mat. Men vi har valgt å gjennomføre denne kraftige demonstrasjonen, fordi det er noe helt nødsynt å si tydelig og klart ifra. Vi sier ja til økt norsk matproduksjon. Vi sier ja til bærekraftige endringer. Vi vil ha et landbruk på norske gras- og kornressurser. Vi vil ha et klimasmart landbruk. Vi vil ha levende landskap. Vi vil ha landbruk i hele landet. Vi vil ha et landbruk som er grunnlag for en sterk norsk næringsmiddelindustri!